nye favoritter skal få rødt eller grønt. Jakten på 28 millioner kroner i V75 fortsetter, og det er Drammen denne lørdagen. Noen som har lyst til å stikke ut haka og si noe om omgangen? Jeg synes at han ser ganske oversiktlig ut. Gode holdepunkter på forhånd. Kanskje tre bankere. Tre hoppeløp. Starter vi med fire totalt. Det passer dårlig for deg, Kai. Ja, men det er noen som har fått grønt i dag, så det er en liten forbedring i hvert fall. Vi får på Anders også etter hvert. Vi begynner med den første avdelingen. Tom Erik Solberg, veldig aktuell denne lørdagen. Har favoritten fem Vestpol-dronninger på direkten. Hoppeløp. Det er eneste. Det er første røde. Vestpol-dronninger, det er en veldig bra hest og kan selvfølgelig vinne. Men det er, jeg hadde tatt med meg alle streker i sted, 10 Siljevina VO og 15 jentungen i det løpet. Ja, det er vel ikke alle strekhestene jeg betaler for. Durgloma skal blant annet få fri. Men det finnes hester på strek som er lite spilt. Veisetten min, om hun skulle gå feilfri, så er det faktisk ganske bra. Veldig lite spilt. Men favoritten min, den klare favoritten min, det er 2 Liaoda. Jeg synes hun var meget bra i comebacket. Ble brukt hardt innledningsvis, så jeg synes hun holdt strålende. Helt sikkert gått frem i det løpet i kroppen. Rødt på dronninga, også fra meg. Vestpå-dronninga er bra, men det er sprintløp. Lynraske hester på innsiden. 1, 2 og 3. Veldig raske fra start. Støtter Tormod i hans valg av på Liaoda. Jeg synes hun var strålende til lang pause. Tøff kjøring innledningsvis. I dag er det sprintdistanse, som normalt sett er en stor fordel. Et vidåpent løp, og Vestpå-dronninga er i hvert fall ingen banker. Ok, rødt for favoritten i den første avdelingen, Tom Erik igjen i den andre avdelingen, nå med nummer 2 Lido Øko. Han hadde et godt tak på henne i Oaks-revansjen. Er det grønne rykter? Jeg bruker to hester i V75-2. Det er nummer 2 Lido Øko, som Solberg har et godt tak på, som du sier, og som har et perfekt startspor. Vikida betaler jeg også for. Det skiller ikke så mye på disse to. Startsiden er vi avgjør en del. Fem tema, den så jeg i Kurti på Klosterskogen for 14 år siden, og det så ikke all verdens ut, så 2-7 for meg i den andre avdelingen. Lido Øko for grønt av meg. Hun er veldig bra, tåler å gjøre masse selv. Står bedre til enn mange av de andre konkurrenter, så jeg satser på grønt på Lido Øko. Lido Øko har en meget bra mulighet til å vinne løpet, men jeg vil ha med Vikida. Det er sprintdistanse. Hun er det mest stabile. Nå skal sies at Lido Øko er en hest som kan gjøre mye mer i løpet enn det Vikida kan gjøre, men tema er kapabel nok til å slå disse, men med dårlige rapporter har ikke sett bra ut den siste tiden. Lido Øko hadde jo en blytung oppgave sist, og synes hun jo gikk bra også da, så 2-7, det virker å være en helgardering. God tråd på favoritten, men ingen banker i den andre avdelingen. Tredje sjanse for Tom Erik, nummer 12 Beverly BR i den tredje avdelingen. Her kan det snu fra helt likt spilt, men den, vent litt Kai, den og Golden Feline har nesten like mye spill på seg, men vi skal forholde oss til Vest-Europa. Rødt. 1600 meter eller 1700 meter på Drammen, 12. spor, det er ikke lett. Golden Feline fikk hull på bullen sist og vant, og det kan han gjøre igjen. Sammen med Ty Monroe i første spor, de hadde jeg tatt med meg opp. Ja, blir rødt på begge for min del, både Golden Feline og 12 Beverly BR. Ingen av disse to er noen banker i løpet. Golden Feline vant sist, strålende form Beverly BR med litt uviss form, imponerte ikke sist før hun fikk pause, da fikk alt sydde opp ved den anledningen. En hest som er veldig interessant i løpet er nummer 6 Lovely Salt, som står for 1% av innsatsen, har gått mot Golden Feline tre ganger denne sesongen og slått Golden Feline hver eneste gang, så det har ikke spilleren fått med seg, i hvert fall ikke foreløpig. 32% på Golden Feline, 1,6 på 6 Lovely Salt, 5 Thai Passion, 4 Thai Shario, heller ikke rørt i spillet. Synes begge er superinteressante, og jeg velger å jakte smellen. Enig, Anders. Dette er et løp der det fort kan skje litt. Skulle Golden Feline få tet, så har du selvfølgelig en bra vinnersjans. Beverly BR fra spor 12, det er veldig vrient i Drammen. Havner 4.-5. utvendig, og det kan bli tungt å rekke frem for Solberg. Garderingsløp, du nevnte ikke 7 GM Fairy Tail, ikke vinnerløp så langt i år. Den kan komme her, jeg tror det blir et offensivt opplegg fra EPU. Hvem blir favoritt i løpet, Anders, når lukene stenger? Jeg tror 3 Golden Feline blir favoritt etter hvert. Mange ser jo fortsatt at hesten får tet, og Beverly BR i spor 12 på en sprint i Drammen er ikke enkelt, så jeg tror det kommer til å snu, og Golden Feline kommer til å bli favoritt. Ok, går til fjerde avdeling. En Riverside Touchman mistet vel stilen i sluttfasen sist. Er det tett hele veien for Hope nå?
Nei, det er ikke tett hele veien for Riverside Touchman. Ring og Prins, den klarer han ikke å stå imot på startsiden. Riverside Touchman er brukbar fra start, men det er så rullet og dårlig i gangen, så han må ratte og kjøre hele startsiden ned Vidarhop. Og Ring og Prins, den er meget kjapp ute den første biten og kommer til å overfly den store favoritten. Det er galskap at Riverside Touchman står for over halvparten av spillet. Nå skal sies at det er et svagt løp. Det er ikke akkurat beste grunndivisjonsløp vi har sett, men nummer 9, Miracle Joy, 11, Sonador, er bedre hester enn det nummer 1 Riverside Touchman er, men han har fått fine forutsetninger, men han kommer til å bli overflydd. Blir overflydd, men det ganske gode rapporter på hesten. Jeg snakket med Vidar Hope på Bjerke på onsdag, og han har kjørt hurtig med hesten etter behandling, og det hadde sett bra ut. Og vi vet jo at Hope han prikker starten hver eneste gang, men han Ringo Prins er kjapp ut som Anders påpekker, og da blir det litt sjansartet. Sonador, den er virkelig likt de to siste gangene. Den er litt spent på hvor bra kan være må på vongen i dette løpet. Den får rødt av meg også. Første spor og Vidar, god fra start, men sjelden eneren får TT i Drammen. Som regel omvendt Volte som kommer, og der står jo Gunnar Austvold, som ikke er så mye dårligere Volte-kus kan heller, så den blåser vel sikkert til TT, men jeg hadde vel også hatt med meg 9 Miracle of Joy og 11 Sonador, som har vært veldig bra. Ok. Kan bli flott batteri på rødlyset etter hvert her, men det fortsetter sånn. Vi går til femte avdeling. Det er mange av de beste i NHO-tida som har vinnet i St. Halvor-pokalen. Nå er det en Lomebrage som er favoritt. Kjapp fra start, kan ta sin 9. seier i år. Grønt fra meg. God fra start og bekreftet form sist. Jeg tror han vinner. Helt enig. Jeg også tror han leder etter løpet hele veien. Imponerte meg sist, og ikke minst nest sist, når han satt fast i ryggen på Teknodium på Bjerke. Da så han morskutt. Han leder etter løpet hele veien midt fjell. Ja, Lommebrage han leder hele veien i Vestby 5-5. Jeg er veldig kritisk, og jeg synes kanskje at Lommebrage ikke var helt på topp sist, selv om han vant. Synes hesten var langt bedre i de løpene før dem. Nå hadde han hatt en liten pause, også for det løpet hadde ikke startet på mange uker da Lommebrage, og med det løpet i kroppen så har det gjort det godt. Lynrask fra start, Nesnesok på utsiden kan ikke hente en lengde. Det blir spennende å se russere til her, men ingen rører Lommebrage. Det var Jokerelden han satt fast i ryggen på, det med... Det var rette. Ja, bra. Det, det som var interessant var jo at Lars-Hanvar Kolve var mye mer redd Lommebrage ved den anledningen enn han var Teknodin, ja. Så Lommebrage han har gått og rykket seg kraftig opp siste halvdel av sesongen og er en av våre aller beste hester akkurat for det. Ok, uansett, vi fikk mana fram en banker. Det er bra. Vi går til sjette avdeling hvor Vestergaard har favoritten som Solberg kjører. Sex Preman Simoni, tøff dame, gjorde en toppfigur i Sverige sist. Ja, hun utfordret faktisk en av mine favoritter, Harry Hatrell, som ikke gjør annet enn å starte i Vestby-fem og hevder seg. Det er jo en helt enorm hest, og Priman Simoni var frekk nok til å yppe seg den siste biten. Et strålende løp i den svenske gulliversjonen, og vi så jo alle løpet på Forus, hvor punkt 1 ble pansret nedover den siste langsiden, og løpet ble avgjort der. Og Tom-Erik Solberg opp, Bolden Fresh, kanskje den verste imot. Jeg tror ikke den har noe fordel av peruaneprofilen på Drammen. Tror du den kommer til å slite veldig med svingene, så det er en klink vinner, nummer 6, Priman Simoni. Det er jeg enig i, og nå står det likt med de hester vi pleier å stå 20 meter tillegg på. Jeg tror Priman Simoni er en klinkvinner. Ja, helt enig i det. Veldig imponert av innsatsen sist på Egers Ro. Det å dra av tredje sporet og fullføre på den måten hun gjorde, det vitner om kanonform. Den hoppet her duger i alle lag, og nå møter jeg jo en del hester jeg har slått mange ganger før, og de som har tjent minst penger har jo fått mye dårlig startspor her. Jeg ser veldig lite imot, og som Anders påpeker, Bolden Fresh er jo bra. Dere lanserte jo henne sist, da ble det passivt opplegg, men svinga på Drammen, det er ikke noen fordel for den. Dette her vinner Solberg for Vestergaard. Og tappte jo da Kai for en hest sist som du måtte jobbe for å slå med Jaraboko i Sverige. Ja, det gjorde hun nå. Hun gikk jo et fantastisk løp på Forus sist også. Hun, 11 tror jeg vi hadde på klokka sist. Det fikk du kjenne på med punkt 1. Ja, det er klart, men punkt 1 gjorde et fantastisk fint løp på Forus og kom nesten tilbake og slo igjen, men ja. Hva vinner du? Hadde du kjørt litt fortere underveis? Ja, jeg kjørte, ja, det er jeg helt enig med deg. Jeg hadde kjørt et sekund og to, kanskje fortere første runden, så vinner vel kanskje den, men det er greit. Vi tappte for en kamp. Det er normalt å sitte i tet og så prøve å kjøre sakte, så sakte som mulig, ja. Egentlig. Ja, vi gjør det noen ganger, og det kan vi jo vel drite oss ut på noen ganger at vi gjør også, at vi har kjørt litt fortere og sånn, så kanskje vi hadde slått det, men Priman Simoni er en fantastisk fin hest som er vanskelig å slå. Det er lett å kjøre løpet etterpå. Veldig. Vi går til finalen. 6 fot av benet, Marius Høytomt. 4 runder rundt Drammen. Er den første i mål?
Den får rødt av meg, det er en veldig bra hest når den er god, men han kan feile og tulle litt. Han har første spor nå, men det er klart det er langt løp. Jeg tror jeg vil ha strødd på masse hester her, men det er en jeg vil se litt opp for. Min egen 11 AM Ken, den var bra sist. Den var bra nest sist når jeg kjørte nå, men jeg kjørte vel kanskje litt feikt, men nå ble jeg dyttet helt sist og kjørte i mål med masse krefter igjen, så blir det litt riktig. Jeg har springspor og sitter litt fint til det, så kanskje den kan være med helt i toppen. Jeg støtter deg, det kan jeg. Ken, den har virkelig forbedret seg i ny regi og var meget bra sist. Det er klart han møter mye tøffere hester nå etter hvert, Ken. Men med smygløp så kan du vinne. Foto og benet er ingen banker. Poker DK så fin ut sist på Forus og må på vågen. Meget åpent løp i finalen. Foto og benet kan vi ikke stole på. Han kjørte veldig defensiv sist på Bjerke, Marius, og da løste alt seg. Og så har han slitt litt med svingene og galoppert og rotet mye, så det er absolutt ingen benker. Støtter guttene i AM Ken. Synes den er i strålende form. Veldig spurtstrekk. Går alle distanser. Så har vi Selmas Classic som har sluttet fint sist. Valley High er ikke rørt. Hvis det er form på den etter pause, så kan den vinne. Det er et meget åpent løp, og det er nesten ikke helstryk i finalen. Et herlig spilleløp, og favoritten den er i stor favor. Skal vi si Kai, AM Ken din beste sjanse? Ja, det tror jeg det er på lørdag. Vi ser på fasiten og ser hvordan det står til slutt. Det ble to bankere i spillet. Det ble Lomebrag i den femte avdelingen og seks primans i måned i den sjette avdelingen. 100% enighet blant gutta. Tormod, Morten Langli har hatt hundrevis, ja, kanskje tusenvis av travsending på TV. Jeg kan ikke regne på det. Han kommenterer fotball på TV2. Han er glad i å gamle på hest. Du har møtt den før V75. Ja, han er jo Golden Feline, som vi har snakket litt om. Han leverer en bong i ny og ned, og det vet jeg jo. Og han har friske fraspark i maktsendingen på lørdag om hvem han hører på når han tipper, og hvem han ikke vil høre på. Han tror jeg på egen hest. Ja, han hadde vel, tror jeg. Man sier jo også det Golden Feline er ingen hest som kommer til å rade opp seire. Så jeg har på feelingen at han kommer til å gardere. Han er ærlig da. Helt ærlig. Lykke til, Kai. Vi gir oss der. Lykke til med spillet til deg. Få med deg sendingen på maks klokka 17.30. Og så har du V75 fra Stalsiden 12.30 på Riksotto direkte. 13.15 brakte løs med alt fra Drammen Travbane. Lykke til som vanlig i kampen om millionene. De har vi lyst på alle sammen.